Nei, jeg skal ikke si så mye. Det mange her som har vært I samme situasjon som meg, har vært som den bortkomne sauen. Og den hadde de ikke gått langt der inne på fjellet. Alene, borte fra flokken, borte fra sine egne, uten mat, og med mange farer rundt seg da. Og slik det å stå alene. Men når han kommer tilbake til flokken, det der vi hører hjemme. Langt inn på Billehøy, I kulde, vær og vind, der gikk den ville sauen, visste hvor kjøtelin. Han gikk og dreiv og sveiv der, og leine at og fram. Mens regn og uvær rasa, og lite mat han fann. Men hyrdingen han sakna, den sau som borte var. Og ut på leiting for han, I fjell og dal og skar. Til sist så fann han sauen, forkommen trøyt og arm. Og la han opp og her I, med kjærleik, mild og varm. Og nå vart sauen frelst, ifra kulde, nau og natt. Og hyrdingen seg gledde, fordi han fann han att. Han kalla saman vener, de gledde seg I lag. Fordi den ville sauen har kommet hjem I dag. Ja, jeg var denne sauen som gikk på ville veg. Og Jesus var den hyrdingen som leita etter meg. Han kalla meg fra syndig og ga meg hjertefred. Og de for ville lova han I tid og evighet. I himlen vært det glede når en syndar vender om. Ifrå den ville vegen som så mørk og skum. Hør hyrding røyst I kallar, kom heim fra ville veg. Så vært du frelst fra syndig, som ned mot mørkret drev.